Gaustad Landhandleri AS har 13 lastebiler til disposisjon. Da Mjøsbrua ble åpnet i 1984, kom det til å binde østsida og vestsida av Mjøsa tettere ihop. Men denne forbindelsen har også gjort transporten fra Oslo til nordligere distrikt i Gudbrandsdalen lettere. Derfor kan Gaustad Landhandleri på en rask og effektiv måte bidra til at små og store byggeprosjekt i regionen kan drives fram innenfor stramme tidsrammer og høye kvalitetskrav.